God makar Andersen, og det her er huset mitt. Da jeg var ganske liten, sa faren min til meg. Jeg tror du blir skomaker som faren din før meg. Ta det med ro. Jeg blir jo surret av alt det som skjer rundt meg. Hva er det mat og jul, og det er lenge før julen kommer. Se bare på den gjengen her. Julestjerner i øynene på alle sammen. Åh, jeg blir gal. Dere vet jo at dette er skolen min.